Martin. Hei sann. Gratulerer som norgesmester. Takk for det, takk for det. Hvordan var det å gå I dag? Jo, det var tungt, altså. Det skikkelig vintervær her på Lillehammer, og da var det tunge forhold å gå under, men ja, det blir en tett og jevn fight mellom veldig mange mann her I dag, helt frem til siste par rundene på skøytinga, og da jeg hadde en klar plan, og planen min var å trøkke til I siste bakken, og fulgte planen til punkt og prikke, så det funket bra. Takk skal du ha.